Rolf Magne, i natt så landa det en ny prøvespiller til oss her i Tyrkia. Hva kan du fortelle oss om han? Ja, han kom sent. Det var litt forsinkelser fra flyplassen i Istanbul som han reiste via, så han har ikke sovet mange timer i natt, men han er kvikk og rask til trening nå. Han heter Omar Baye Niasse. Han er senegaleser på 21, snart 22 år. Spiller U23 landslagsfotball i Senegal og er en offensiv spiller som vi primært vil se på som en kant og for så vidt også har muligheten til å dekke flere posisjoner, men primært er kantspiller. Hva er det han er god på som fotballspiller? De rapportene vi sitter på, de folkene som har vært og kikket på han for oss, de sier at det er en spiller med fart. Det er en spiller som både kan være avslutter selv, både fra kantposisjon og eventuelt som spiss, men at han også slår mange målgivende passninger og har mange gode innlegg, så vi håper og tror at dette kan være en offensiv, spennende spiller for oss. Så har han en historie der han har spilt på flere aldersbestemte landslag i hjemlandet. Ja, han har vært med stort sett hele veien på den løypa som Senegal er en av de beste nasjonene i Afrika på. Utvikler mange gode spillere, har masse spillere ute i Europa, og han er vel da en av dem som har lyst til å følge i fotsporene på disse. Hvor lenge skal han være med oss? Han skal i hvert fall være med oss resten av samlingen her i Tyrkia, og utgangspunktet er at han blir med oss tilbake til Bergen også i neste uke til storkamp mot Fyllingen neste onsdag. Han får vel kanskje noen minutter nå på fredag mot Sandgallen også? Ja, det håper vi. Det håper vi at det ordner seg. Han må jo først få lov til å komme ut på gresset her i dag sammen med oss, og så regner vi med at han slipper til Rune som avgjør det. Oppladningen til den første treningsdagen i Tyrkia har kanskje ikke vært helt optimal for den. Kan du si litt om reisa? Ja, nei, da, reisa var for så vidt grei nok den i utgangspunktet fra Oslo til Istanbul og videre hit, men noe så sjelden som snøstorm i Istanbul gjorde at han fikk et par timer ekstra der, og det gjorde at han kom litt senere i seng, men er du 21 år så trenger du ikke å sove en hel natt, da er du kvikk og rask når du endelig får sjansen.